I denne filmen skal vi se på hvordan vi setter inn ikoner og 3D-modeller i Word. Aller først, gå inn i Word-dokumentet ditt, stå der du har tenkt å sette inn ikonene med innsetningspunktet som står og blinker. Så går du på skillekort «Sett inn», og så har vi et valg som heter «Ikoner». Klikke på den, da ligger det masse forskjellige ikoner her inne, men det er også litt begrenset. Det jeg skal gjøre nå, jeg skal sette inn en rosende bemerkning til elevene mine som har gjort en god innsats, og da kan jeg for eksempel søke etter ordet pokal, og så får jeg fram det. Vit også at det finnes en del forskjellige valg nedover her. Hvis jeg går for eksempel på feiringer, eller hvis jeg går på hjem, kjøretøy og så videre, her finnes det mye forskjellige valg. Jeg velger i dette tilfellet å sette inn en pokal, trykke på den, og så trykker jeg på «Sett inn». Da får jeg inn denne pokalen, og etter det så merkte dere nå at oppe på toppen her har det nå kommet fra muligheten til å trykke på linjen for format. Når jeg trykker på den, så kan jeg for eksempel gå inn, og så kan jeg velge at denne pokalen den skal være grønn. Hvis vi nå skal gå inn og se på tilsvarende for 3D-modeller, så går jeg inn på «Sett inn», og her går jeg inn på 3D-modeller. Også her er det mange forskjellige temaer som dere kan gå gjennom, og man kan skrive en del søkeord. Når jeg gjorde dette her, så var det bare mulig å skrive på engelsk. Hvis jeg setter inn et bilde av et hjerte, og da får jeg inn mange forskjellige hjerter. Og det dere kan se her, det er at det er litt forskjellig. Hvis du ser på den, er det en bevegelse på den, både på den og den, og det betyr at dette er en animasjon. Så hvis jeg velger den, og velger «Sett inn», så vil jeg se et hjerte i bevegelse når jeg setter inn dette. Vil du for ordens skyld også vise den andre, hvis jeg går på «Sett inn», 3D-modeller, skriver igjen inn «Heart», så kan jeg velge dette ikonet, og velge «Insert». På begge disse 3D-ikonene så har jeg et sant roteringssymbol inne i midten. Mens dere ser fnottene rundt bildet, og vi går inn og trykker på dette roteringsikonet, så kan jeg rotere figuren i den posisjonen jeg eventuelt ønsker den å ha den på. Disse 3D-modellene kan jo være all right, men de kan også være litt slitsomme, så her er det mulighet til å trykke på pause hvis man ønsker det.